Så mye vi har her på Helgeland. Vi har industri i verdensklasse. Perfekte forhold for havbruk. Og kraftproduksjon til stadig nye eventyr. Men det er ikke bare naturressursene som gir drivkraft. For oss er folket det viktigste. I lag med alle dere vil lokalbanken være i drivkraft for vekst. For fremtidens Helgeland trenger samarbeid, kunnskap og vekst. Og folket fortjener en fremtidsrettet bank. En lokalbank som leverer de beste produktene og tjenestene. Men folkene er jo de samme. Både i banken og på Helgeland. Vi har de samme verdiene, men mer drivkraft.